Vi har også ampere. Ja, og så har vi kilogram. Den er veldig kjedelig, fordi at det er en bit i Paris. Men den nå kommer nok til å bli redefinert, sånn at alle kan måle den. Men så har vi ampere, da, som er ganske interessant. Det har med kraftvirkning mellom to sånne strømførende ledere, sånn som det her. Så da tar vi og regner litt på det. Så ser vi litt. Så skal vi se hvordan det der henger sammen. Dette er jo vi eksperter på nå. Så vi tar et eksempel, som da er to parallelle, uendelig lange rette ledere. Begge fører strømmen i, som skal være 1 ampere, da. Så det her skal bli definisjonen på en ampere. Og da to uendelig lange rette ledere, og de skal ha neglisjerbart tverrsnitt. Jeg skriver ikke opp det. Så bruker vi Ampères lov for å finne feltet fra den ene. Da bruker vi Ampères, som gir oss at integralet av H, når vi integrerer H rundt en sånn en, som det der, med radius R, så det her er nå denne C-en, så blir det H ganger 2 pi R på grunn av symmetri. Som skal være lik i. Så B-feltet, da, hvis vi har luft rundt omkring, eller vakuum, så er B lik mu null i over 2 pi r ganger enhetsvektor i fi retning. Det er feltet fra den venstre. Og det feltet fra den venstre, det er jo også her borte. Og nå antar vi at det er 1 meter imellom disse her, og meteren, den er definert fra, med hjelp av andre ting, så den regner vi at det er i boks. Og så lurer vi på hva slags kraft virker det nå på den der. Kraft på 1 meter av den høyre. Det er klart kraften på hele den høyre er uendelig stor, fordi at det vil være en viss kraft per meter. Og når det er uendelig mange meter, så blir det uendelig stor kraft. Så det er ikke noe mening å spørre om. Så vi spør om hva er kraften på 1 meter av den uendelig lange rette lederen som er til høyre. Og den kraften, den er jo lik ILB. Husker vi. Nå er det et uniformt B-felt på den her, fordi at det er det samme B-feltet hele veien. Det er jo helt det spiller ikke noen rolle om vi går 1 meter opp den veien der. Det er uendelig langt unna enden uansett. Så B-feltet er uniformt her borte i den retningen. Det er selvfølgelig ikke uniformt den veien. Så den her, den er lik i, og så lengden på den meteren, kryss B. Egentlig så var det DF, og så DL der. Men i og med at det var uniformt B-felt, så bare skriver jeg det sånn. I, L, B. L, det er den veien. Og B, hvilken vei er det? Jo, B fra den er jo inn i tavla. Så B fra den venstre der. Den går inn i tavla der borte. Så da har vi L kryss B, og det gir en tiltrekkende kraft sånn. Og de er normalt på hverandre, så vi slipper å tenke på kryssproduktet. F er lik bil i LB. Og hvis
Ja, B-feltet har vi her borte, så det blir my 0 i annen L over 2 pi r ganger, ja, da har vi fått med oss alt, har vi ikke det? Nei. Jo. I L ganger det her. Så det blir kraften. Så hvis vi tar for R lik 1 meter, L lik 1 meter, og I lik 1 ampere, så får vi at kraften er lik my 0 ganger 1 ampere i annen. Og så L over R blir 1, og så er det over, blir det over 2 pi. Og ampere defineres nå slik at den kraften der er lik 2 ganger 10 i minus 7. newton. Det er det som er SI-enhetsdefinisjonen på en ampere. Og da får vi jo at my 0 blir faktisk lik 4 pi ganger 10 i minus 7. Og tidligere så har vi sett at den enheten som har med newton, ampere og sånn å gjøre, kan skrives henry per meter, men vi kan kanskje, vi bør vel skrive det som newton over ampere i annen nå da. Så det forklarer det der litt rare som vi har hatt. Vi hadde jo epsilon 0 først, og den var 8,85. Den var tilnærmet lik 8,85 ganger 10 i minus 12. farad per meter. Og det var jo ikke så rart at den var noe tilnærmet lik, fordi at det, som vi argumenterte, det var en konstant som vi finner ut fra eksperimenter når vi har to ballonger nær hverandre og måler krefter og sånt. Tilsvarende så er my 0, den finner vi ut fra eksperimenter ved å se på kraftvirkningen mellom to strømførende ledere. Men fordi at vi definerer ampere på den måten, så blir my 0 lik 4 pi ganger 10 minus 7. newton per ampere i annen. Det er jo litt artig. Men nå skal vi, ser vi en ting til som er litt artig, som viser at det jeg har sagt er feil. Jeg sa akkurat at epsilon 0 var en eksperimentell konstant, eller en empirisk konstant. Det er den ikke, fordi at lyshastigheten, står det, er lik det der. Hva med epsilon 0? Jo, vi har at lyshastigheten er lik 1 over rota av epsilon 0, my 0. Dette her har vi sett fra Maxwells ligninger. Det er lyshastigheten. Og det skal være lik 2, 9, 9, 7, 9, 2. Jeg burde ha pugget det der, så jeg har hatt noe å slå i bordet med. 4, 5, 8. Sånn. Så det, når da my 0 er lik 4 pi ganger et eller annet, og C er lik det der, så er også epsilon 0 lik et eller annet. Så epsilon 0, det er lik 1 på my 0 C i annen. Og det kan man regne ut, det er 8,85 og så videre, ganger 10 i minus 12. blir det. Men den er lik den, og det er ikke noe tilnærmet lik, og det er ikke noe vi finner fra eksperimenter sånn sett. Fordi at når vi har, jo, det blir jo for så vidt det, men vi må bruke eksperimenter til å bestemme ampere, og da har vi det her, og da har vi my 0. Nei, nå tuller jeg fælt. My 0 er jo lik 4 pi ganger 10 minus 7. Den der er lik det der, så epsilon 0 er lik det der, uansett. Har ingenting med eksperimenter å gjøre, faktisk. Ja, nå skal vi gå over til noe litt mer praktisk, nemlig dimensjonsanalyse, og det å finne feil når vi regner.
Ta en liten pause. Jeg sa at vi hadde bare fire enheter som av relevans for oss. Ampere, sekund, kilogram, meter. Så, og vi vet jo mange andre. Vi har Tesla, vi har volt, og vi har joule, og vi har så videre. Så det må jo være noe som kan avledes da, tydeligvis. Så da kan vi starte med det, og se hvordan vi får de forskjellige enhetene. For eksempel hastighet, V, definert som dr, dt, forskyving, med hensyn på tid. Og det betyr at enheten for hastighet, skriver jeg sånn, er lik enheten for forskyving, delt på enheten for tid, er lik meter på sekund. Så har vi akselerasjon, som er lik dv dt. Så det betyr at akselerasjon har enheten meter per sekund i annen. Så har vi kraft, da, som er lik m ganger a. Egentlig så er det bare å ta en ligning som vi vet stemmer en eller annen gang. Det trenger ikke stemme for vår situasjon en gang. Og så kan vi se på enhetene på begge sider, og da ser vi her at enheten for kraft, som jo vi kaller for newton, den må være lik kilogram ganger meter per sekund i annen. Hva med joule, da? Hva med energi? Jo, energi, det er jo lik kraft ganger vei. Og det må jo bety at energi, da, som måles i joule, er lik newton ganger meter, som vi kan skrive med S-enheter som kilogram, meter i annen på sekund i annen. Men det er ikke sikkert det var den ligningen dere kom på når dere lurte på hva enheten joule var. Det kan være at det var en annen enn. Kanskje det var at energi er lik en halv mv i annen. Men dere kan gjerne bruke den i stedet, for da ser vi jo helt tilsvarende. Joule er lik enheten for en halv, det er ikke noe enhet. Enheten for masse, det er kilogram. Enheten for hastighet, det er meter per sekund i annen. Som selvfølgelig gir samme svar. Så det er bare å ta en hvilken som helst sammenheng. Den trenger ikke engang være gyldig for det tilfellet dere ser på. Og bruke den, og se på enhetene på begge sider, så finner dere ut hva, for eksempel da, dette tilfellet, hva joule var for noe i SI-enheter. Hva med volt, da? Potensial, det var arbeid per ladning. Arbeid per ladning. Så det betyr at potensial som måles i volt er lik joule delt på kolomb. Men hva med kolomb, da? Så får vi et sånt nøsteproblem når vi nøster opp. Vi må finne ut hva kolomb er. Joule vet vi at det er likt det der nå, men hva med kolomb? Jo, kolomb må jo være gitt av at definisjonen av strøm, det er jo dq dt. Så ampere, det er lik kolomb over sekund. Så da får vi at volt er lik joule, som er kilogram, meter i annen på sekund i annen, ganger, nei, delt på kolomb. Og kolomb er ampere sekund. Så det blir sånn.
kan vi jo spørre oss, hva Tesla for noen ting da? Da må vi huske en eller annen formel som har med B-felt å gjøre. Tesla var jo enheten til B-felt. En eller annen formel med B-felt, og helst en formel som tar i bruk noe av det vi allerede nå har funnet. Skal vi se, hva med M-fen? Lik minus dfi dt, den må vi kunne bruke. For det betyr jo at M-f, det måles i volt, er lik fi som er flux. Det må være Tesla meter i annen, altså det er B-felt ganger et areal som er meter i annen. Over sekund. Så da finner vi en sammenheng, for nå har vi volt, og så har vi meter og sekund selvfølgelig. Så kan vi fortsette på den måten der. Og det her er kanskje ikke alltid like meningsfullt, for vi er ikke så veldig ofte interessert i å vite hva Tesla er i målt i form av grunnenhetene. Da. Men det som er det viktige, det er prinsippet dimensjonsanalyse. Ja, forresten, jeg glemte en ting til, og det var noe som heter dimensjonsløst tall. Dimensjonsløse tall. Eksempler på det er vinkler og forholdstall. Eksempel kan være brytningsindeks. Hvor mange av dere har hørt om brytningsindeks? Ikke så mange. De av dere som har hatt fysikk i 3. Klasse på videregående har vel hatt det, tenker jeg. Brytningsindeks, det har med hvor et tett medium er, liksom sett fra lys. Da. Og det er definert, brytningsindeks N, det er definert som lyshastigheten i vakuum delt på lyshastigheten i medium, i det mediet det snakker om. Og vi kan nå finne ut hva dette er, fordi lyshastigheten i vakuum, den er fra Maxwells ligninger, har vi sett at den er 1 over rota av epsilon 0 min 0, mens i et medium så er den 1 over rota av epsilon mi. Dette her er en liten parentes, da, men det her er jo litt interessant, fordi at for vanlige materialer, nesten alle materialer har jo mi lik mi null, så de fleste materialer som brukes for lys, det jo bare ferromagnetiske materialer nesten som ikke har mi lik mi null. Så de fleste materialer som brukes som lys, så er mi lik mi null. Så da får vi at dette her blir lik rota av epsilon på epsilon r, nei, epsilon 0, og det her er lik rota av epsilon relativ. Så de av dere som vet hva brytningsindeks er, nå vet dere at brytningsindeks det er rota av den relative epsilon. Artig? Når dere jobber med øvinger, eksamer og senere, når dere skal løse et problem, så er det ikke alltid at dere har løsningen. Og særlig senere når dere skal jobbe med et problem, så har dere ikke løsningen. Hvordan skal man da vite at det man har gjort er riktig? Min erfaring er at man regner veldig ofte feil. Så man må ha en eller annen metode for å finne ut, eller for å finne ut om svaret med stor sannsynlighet er rett. Det 3 metoder jeg kan komme på. Kanskje har dere noen andre metoder. Den mest åpenbare metoden,
Det å sette prøve på svaret. Det har dere helt sikkert hørt om før. Men det veldig mange som ikke gjør det. Det mulig at det kan være på grunn av tidspress, men det så utrolig bra metode. Da bare regner du deg motsatt vei. Du har funnet et svar, og så det ofte lettere å regne seg motsatt vei, eller regne seg en annen vei, bruke en annen uavhengig metode. Sånn at du går tilbake fra svaret og til det du startet med. Eventuelt at du går samme veien, at du regner ut det samme svaret, bare med en annen metode. For eksempel så har vi flere metoder i øving 4 eller noe sånt, så var det snakk om å regne på en koakskabel, finne E-felt og kapasitans per lengdenhet. Da var det 3 metoder man kunne bruke. Så om dere da får en sånn oppgave på eksamen, så bruker dere en av metodene som dere liker best, og så bruker dere en av de andre til å kontrollere. Men det beste jo ofte å gå motsatt vei, da. Det kan man gjøre for en sånn koaks-kabel-tilfelle, eller om du nå har, ja, jeg vet ikke om dere husker den øvingsoppgaven, hvor dere hadde en parallellplatekondensator, og så var det ro lik minus et eller annet inni der, sånn at dere fikk en sånn merkelig potensial. Det ble en sånn bunnpunkt, sånn som det her. Sånn gikk potensialet. Husker du det her? Nei, det gjorde du visst ikke. Ja, dere skulle i hvert fall finne potensialet som funksjon av x her. Så var det vel en epsilon eller noe sånt inni her, epsilon 0 kanskje. Og så fant dere ut at potensialet som funksjon av x, jeg husker ikke helt akkurat hvordan det så ut, men det var noe sånt som det her. Det gikk i hvert fall med en sånn parabel, sånn som det der. Og det fant dere ut ved å bruke Poissons ligning. Dere integrerte opp d i annen v dx i annen lik minus rho på epsilon. Så integrerte dere opp den, brukte grensebetingelser. 2 grensebetingelser skal til for den andre ordens stiftligning, og så fant dere v lik en sånn parabel. Hvordan skal man sette prøve på svaret? Jo, da gjør man 3 ting. Det første man gjør, det å kontrollere og sette inn i uttrykket man har fått. Så kontrollerer man at V av 0 virkelig det skulle være. Og V av D, at det virkelig det skulle være. Og så tar man til slutt og dobbeltderiverer uttrykket som dere har funnet, og regner ut at det virkelig blir minus rho på epsilon. Dette å sette prøve på svaret. Det utrolig effektivt, og dere må alltid ha det i bakhuet, at dere må gjøre det når dere har tid til det. Det andre metoden, det å gå til yttergrenser. Det ofte en enklere og raskere metode enn den første. Husker dere øving 1? Da var det en disk med en flateladningstetthet, rho s. Så skulle dere finne potensialet og E-feltet på aksen. Dere fant E-feltet og potensialet på aksen her sånn, som funksjon av avstanden til disken. Det å gå til yttergrenser, det gjorde dere der. Der ble dere eksplisitt spurt om det. Og det at ja, når du for eksempel hadde det E-feltet da. Når man setter Z lik 0, eller når man tar grensen Z går mot 0, så bør man få det samme uttrykket som E-feltet fra et uendelig plan. Ikke sant? Fordi at hvis du nå lar observasjonspunktet bli nærmere og nærmere der, når du kommer fryktelig nært der, så ser det planet uendelig stort ut det. Så da kontrollerer du at, da kontrollerte dere at for veldig små sett så ble E-feltet lik det E-feltet ville vært om det hadde vært et uendelig plan med flatladning ROAS. Og så ble det også spurt om hva blir E-feltet i grensen når sett blir veldig stor. Og da viste dere, eller i hvert fall skulle vise, at
da blir E-feltet som om det var en punktlanding. Det virker rimelig, for når det går veldig langt unna en disk, så blir det til slutt senest ut som et punkt. Altså blir E-feltet det samme som E-feltet fra en punktlanding. Så det det jeg mener med å gå til yttergrenser. Ta forskjellige grenser på det uttrykket du har funnet, og se at det rimelig, at det svarer overens med andre ting som dere vet om. Det siste som dere kan ha i bakhuet hele tiden, etter hvert, det dimensjonsanalyse. Jeg tror hvis dere virkelig gjør alle de tre tingene der sånn, når dere løser en oppgave, da skal det godt gjøres at det feil, altså. Ja, hva dimensjonsanalyse? Det i en likhet har begge sider samme dimensjon. I en sum eller differanse har alle ledd samme dimensjon, og det siste i sinus, kosinus og så videre argumentet dimensjonsløst. Så for eksempel, det et unntak her forresten, og det ln. Der hender at man får noe sånn som ln til a og sånn. Men da får man gjerne også minus ln til b, så kan man sette det som ln til a på b, som vi vant til. Så når dere har ln, så må dere alltid prøve å gjøre om sånn at det står ln til noe dimensjonsløst. Det mye penere å se på. Da i det tilfellet det i prinsipp ikke noe gærent da. Men hvis dere har regnet rett, så skal det være mulig å gjøre det om sånn at det blir dimensjonsløst, det som inne i ln-funksjonen. Ja. Et eksempel, det det her. La oss si at vi har fått et uttrykk. E uttrykket E like epsilon 0 b rett. Det kan jo være det var et spesielt tilfelle hvor det så ut som det der. Det ikke så godt for oss å finne ut om det der riktig for det spesielle tilfellet, men vi kan kanskje prøve å finne ut om det feil ved hjelp av dimensjonsanalyse. Og en mulighet da, det er å se på Lorentz-krafta. F lik QE pluss QV kryss B. Så vi ser her at det her skal jo ha samme dimensjon som det. Der står det Q begge steder, så det betyr at E og VB har samme dimensjon. Det at det vektorer, det trenger vi ikke tenke på. Det har bare med retning å gjøre. Det kunne jo tenkes at de her står normalt på hverandre, og da blir jo kryssproduktet bare V ganger B. E og V, B har samme dimensjon, så da kan umulig E og epsilon, B ha samme dimensjon, for det måtte bety at epsilon 0 og V hadde samme dimensjon.
Så E lik epsilon 0 B må være feil siden enheten til epsilon 0 ikke er meter per sekund. Så når vi gjør dimensjonsanalyse, så går vi ikke tilbake til S-enhetene. Det er for mye prakk. Det vi gjør, det er bare å sammenligne med en annen formel, som sikkert ikke gjelder her, men som likevel er noen ganger tilfelle. Vi trenger ikke være noe som gjelder alltid. Det kan bare være en eller annen formel vi husker. På formelanket er det massevis av formler, så du kan bare ta en av de. Sammenligne med en eller annen formel. Jeg kan jo ta et annet eksempel her, som er helt tilsvarende egentlig. Curl til E lik minus dB dt, det vet vi gjelder. Men la oss si vi ikke visste det da. Da må vi huske på hva curl er. Curl det er jo derivasjon med hensyn på rommet, så her er det egentlig en 1 over meter. Så hvis vi skal ta dimensjonen på dette her, så er det 1 over meter fra nablaen, og så er det den der som har dimensjonen til E-felt, er lik, og så er det dimensjonen til B-felt, og så er det 1 over sekund fra den der. Og da får vi at E har samme dimensjon som B ganger meter per sekund, og det var jo det vi også fant her. Ja, jeg tror det er en del eksamensoppgaver som går på det her, sånn, så det får dere litt trening i. Så jeg tror jeg stopper der, og så tar vi og kikker på noen eksamensoppgaver de siste 10 minuttene. Vi kan jo kanskje ta den aller siste. Så er det jo løsning på alle oppgaver, unntatt flervalgsoppgaven. Mange lurer på om ikke jeg kunne lage en løsning på den. Det finnes noen løsninger, eller det finnes noen tips da i det dokumentet jeg skal legge ut. Men jeg synes det er et poeng at ikke det er løsning på alt her i verden, fordi at man må gruble litt noen ganger også. Og her har dere i hvert fall fasit. Så er det bare å spørre. Vi tar og ser på det her vi. Hvilke av følgende lover impliserer ladningsbevarelse? Så her dreier det seg om å kunne forstå hva ligninger betyr, og det synes jeg er litt viktig. Det første alternativet. Divergensen til J er lik minus det rho dt. Hvis vi husker det, så er det jo greit. Det der er nettopp ladningsbevarelse. Fordi divergensen til J, det er hvor mye strøm som strømmer går ut av et punkt. Og minus det rho dt, det er hvor mye rho endrer seg i negativ retning, da, hvor mye rho blir redusert. Så hvis det går strøm ut av punkt, så går det på bekostning av ladningen i punktet. Vi kan eventuelt skrive det om til integralform ved å regne ut hva det her er på en lukka flate. Ved hjelp av divergensteoremet så er det her lik divergensen til J i volumet som omsluttes av S. Og divergensen til J har vi nå fra den ligningen som var foreslått i oppgaven. Den er minus det rho dt ganger dv, som blir her lik minus dq dt, der q er lik rho dv, altså ladningen i området. Så her står det nå at det som går ut, strømmen som går ut av S,
Det her jo strømmen som går ut av S. Den lik ladningen som forsvinner inne i V. Så det ladningsbevarelse. Så var neste, det veldig viktig da. Det merker dere fort etter hvert. At noen ganger så det ikke den første og beste dere skal svare, men det den som mest riktig, og det står øverst her også. Oppgi hvilket svar du mener best dekkende for hvert spørsmål. Og her står det alle alternativene overfor er riktige, og hvis det tilfelle, så det alternativet der dere må svare. Så da ser dere på den andre alternativet. Kan det være riktig? Vi skal da kombinere de to ligningene og se om det kan gi svar. Og da husker vi et par ganger tilbake det vi gjorde da for å diskutere ladningsbevarelse i sammen. Når vi hadde om Ampères lov, det var å ta divergensen til den der curl til H. Og vi ser hvorfor det lurt. Det kanskje ikke så lett å komme på første gangen, men det det at divergensen til en curl, det null. Så da får vi at det her lik divergensen til J plus divergensen til DDT, og da kan vi ta motsatt rekkefølge på derivasjonene, så da blir det divergensen til D, sånn. Og det her jo divergensen til J plus D rho DT, som nå skal være lik null, og det var jo akkurat det samme som den øverste ligningen. Så hvis den øverste ligningen rett, så også den andre ligningen, andre alternativet rett. Da også den tredje alternativet rett, og det rett og slett fordi at det her Gauss' lov, og det her Ampère-Maxwells lov. Så var det oppgave B. To ladninger, minus Q. Her finnes det minus Q her. Og så har vi 4Q her borte. Det plassert som vist i figuren. Av de fire nummererte posisjonene det elektriske feltet null i en posisjon. Hvilken posisjon det? Hvis vi har en negativ ladning her, så betyr det at E-feltet strømmer inn mot den ladningen. Altså E-feltet fra den her strømmer inn mot den. E-feltet fra den der går ut fra den. Så når vi imellom de to ladningene, så vil begge de to ladningene bidra til E-felt mot venstre. Ikke sant? Q2 gir et E-felt mot venstre. Q1 gir et tiltrekkende E-felt som også blir mot venstre der. Så de to vil summeres opp i samme retning og kan umulig gi null inni der. Her derimot så vil Q1 gi et tiltrekkende E-felt innover den veien, mens Q2 gir et i motsatt vei. Så der kan det bli null. Nå det sånn at Q1 svakere, men nærmere, så det derfor det blir null her. Så det det første alternativet da. Det ikke alle av disse flervalgsoppgavene som like raske å finne løsningen på, så det lønner seg å være litt forsiktig og ikke bare ta den dere synes virker mest fornuftig. For at det jo gjerne, altså for at det ikke skal bli bare plankekjøring, at det skal kunne skille litt, så må vi ha alternativer som kan lure litt også da. Man må vite hva man gjør. En kondensator som består av to ledere med vakuum imellom oppladet til V0. Etter at den ble oppladet den frakoblet kilden. Vi fører nå et rent dielektrisk medium med relativ permittivitet epsilon r større enn 1 inn mellom lederne. Hva skjer? Så vi har også ladet opp en kondensator. Og så har vi koblet fra kilden, så nå er de to platene helt alene og uten noe forbindelse. Så har vi epsilon r her som vi fører inn imellom. Så her har vi nå en ladning q på øvre plate, og så har vi en minus q her nede. Og de ladningene der, q og minus q, de kan ikke endres. Fordi at det jo ingen ledninger som de kan endre, de q-ene kan endre seg gjennom. Så når vi nå putter inn et dielektrisk medium imellom her, først så var det vakuum, så putter vi inn et dielektrisk medium. Da kan ikke Q-ene endre seg.
Derimot så får vi jo et dielektrisk medium, det er jo, der, består, der er det mange bundne ladninger, så vi får dipoler, og de vil stille seg inn som små kompass, sånn at vi får den negative enden mot den positive der, så vi får sånn som det her, og tilsvarende lenger ned. Og da ser vi igjen på viset her at det her er, blir det så å si ikke noe ladning, for det plussen og minusen kansulerer, og også der. Men vi får en negativ bunden flatladning der, en positiv bunden flatladning der. Og de gir jo et E-felt som går den veien der, altså motsatt av det E-feltet vi hadde til å begynne med. Vi hadde til å begynne med et E-felt som gikk sånn, og så får vi nå et E-felt til på kjøpet som går motsatt vei. Og det vil da delvis kansellerere det E-feltet der, så vi får et svakere E-felt. Så får vi se hva... Ja, her er det snakk om potensialforskjellen. Når E-feltet blir svakere, så blir det også E-feltet ganger D, altså integrert fra den ene til den andre plata, blir også mindre. Så potensialforskjellen mellom lederne blir mindre enn det den var ved 0. Så det er den der. Men da... Tror jeg kanskje vi tar... I morgen, ja, nå står det, tror jeg det står på forelesningsplanen at jeg neste uke skal ta og snakke litt om bruk av elektromagnetisme og forskning innenfor elektromagnetisme, enkelte ting da. Det tror jeg jeg gjør i morgen i stedet. Og så... Men det er ikke så mye, sånn at vi får også tid til litt eksamensoppgaver og ønskerepriser, eller hva dere måtte ha lyst til. Og så blir det, hvis dere er interessert i hvert fall, så blir det også eksamensoppgaveløsning eller ønskerepriser på neste torsdag, og så avlyser vi neste fredag. Høres det greit ut? Hvis noen synes at det er like greit å avlyse begge forelesningene neste uke, så si fra, så gjør vi det også. Da er det øving.